Hei, jeg Lima Alpha 6, November Charlie Alpha. I denne her filmen vil jeg vise nødsamband med hvor radioamatørene oppretter krisesamband for myndighetene. Og det stort strømbrudd på Østlandet. Og mye av sambandet og kommunikasjonen nede. Og vi derfor blitt bedt om å assistere krisestab Nanset. Og der har vi kommunikasjon til politi, sivilforsvar og kommunen. Og her har vi da sambandssentralen min, hvor jeg har kommunikasjon på e-mail via Winlink-systemet. Og heldigvis så har vi strøm akkurat her, men store deler av fylket nede, og vi får se hvordan det går. Det et forferdelig vær som har gjort at det her har skjedd, og høyspentmaster falt ned da. Ja, radioamatørene har designet et eget mailsystem som fungerer uten internett. Og ved hjelp av bortfall av strøm og kommunikasjon i samfunnet kan vi hjelpe til med å opprette kommunikasjon for myndighetene. Så her har jeg åpnet da mailsystemet som heter Winlink Express. Jeg skal sende en melding for krisestab Nanset. Her har vi meldingen. Og her står det at vi har mistet all telefonsamband, og nødnett har meget begrenset rekkevidde. Vi har fått hjelp av medlemmer i NRRL til å opprette VHF-samband til lokalt helsevesen, politi og lokalt heimevernsdistrikt. Sånn, da den klar til å sendes, og da sender jeg den til Outbox. Jeg velger Packet, Winlink, og sender meldingen på VHF. Nå ligger den klar til å sendes. Og nå gikk strømmen her også. Da må jeg ut og så mekke et kraftverk for å få strøm til å få sendt meldingen da. Da det bare nødlyset som på. Her ser vi kraftverket. Bensinstrømaggregat, og her støyfiltret. Det for å stoppe radiostøy fra strømaggregatet. Det støyer veldig på radioene, så dette nødvendig. Og her har jeg laget en spesialkabel, skjøtekabel, til å koble inn på huset med to kontakter. Dette ikke å anbefale, men nå, siden det krise, så må vi bruke den metoden her. Ja, nå skal jeg koble på ledningen her. Jeg tar først den ene ledningen og kobler på. Sånn. Så tar jeg den andre
og legger klar der. Så starter jeg opp her. Sånn. Og så kobler jeg på strømmen her. Lyse på her. Da det klart. Sånn. Da strømmen tilbake. Ja, da har jeg klart å få I gang strømaggregatet, og vi har strøm igjen her. Og da jeg klar til å sende mailen. Og åpner packet Winlink. Open session. Nå går meldingen ut. Sånn, da den sendt. Ja, I denne videoen har vi sett hvordan en øvelse kunne foregå. Og vi har sett også improvisasjon av strøm med kraftverket. I en virkelig situasjon så ser jeg for meg at det ville bli veldig mye improvisasjon. Og derfor så må vi også øve veldig på de forskjellige teknikkene. Så jeg benytter de her systemene hver uke for å trene på det her. Takk for at du kikket på videoen, og hvis du likte den så kan du trykke på abonner-knappen.